venter du på? Mye av livet består av venting. Vi har til og med egne rom for det. Venterom eller venteværelse. Og i grillsesongen så lengter vi alle etter ventepølser. Vi venter mye. Vi venter hos tannlegen. Vi venter når vi har bilen på verksted. Vi venter på den som bestandig kommer for sent når vi skal noen sted. Og vi venter på den som aldri har vett til å gå hjem når det er ferdig. Ganske tidlig i Bibelen så leser vi om en kar som heter Abraham. Og han ventet. Han fikk et løfte fra Gud om at han skulle få en sønn og en stor etterslekt. Og det varer og det rokk. Han prøvde seg på noen snarveier underveis den gode Abraham, men han måtte pent vente til tida var inn for Guds løfte. I Hebreerbrevet så står det at Abraham ventet tålmodig og fikk det som Gud hadde lovt. Når Paulus i 1. Korinterbrev 13 lister opp kjærlighetens egenskaper, du vet det avsnittet som slutter med, så blir de stående disse tre, tro, håp og kjærlighet, men størst blant dem er kjærligheten, så er det første Paulus sier at kjærligheten er tålmodig. Guds kjærlighet er tålmodig. Han gir deg ikke opp. Selv om du har gått dine egne veier, selv om du har kommet bort fra menigheten, fra fellesskapet, fra trua, så venter han. Han gir ikke opp, selv om du gjør det. Han venter på den som er langt borte, og han venter på den som har kommet nær. Han venter tålmodig på at hans kjærlighet skal få gjøre sin gjerning og forvandle mennesket. For det var ikke bare Abraham som ventet lenge på Gud. Gud ventet ganske mye på Abraham også. For Abraham måtte bli det mennesket som Gud trengte for å kunne utføre sin plan. Og det tok ganske lang tid. Og det kan det gjøre for oss. Jeg holdt på å lese en bibelleseplan som handler om Guds plan. Og der stod det blant annet at det viktigste er ikke hva du gjør, men hva du blir. Ventetiden gjorde noe med Abraham. Han ble en annen enn den han var. Og du kan lese om kong David, om Josef og Moses, om disiplene til Jesus. Og så ser du at de ble forvandlet. De gjorde mye godt og mye gærlig, men det de ble, det Gud fikk gjøre dem til, det tok tid. Noen ganger så tror vi at vi venter på Gud, mens det egentlig er han som venter på oss. Venter på at vi skal bli det vi trenger å bli, for at han skal få brukt oss til det han har tenkt. For at vi skal kunne ta imot det som han har lovt. Og noen ganger så trenger vi å bli nettopp tålmodig. Gud er kjærlighet, og kjærligheten er tålmodig. Og vi tror på en Gud som venter. Kanskje er det det han venter på. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.